I denne videoen skal vi se på hvordan du kan lage oppgaver i Teams. Og her er det to tilnærminger. Det første er hvis du allerede er inne i et team, da kan du gå opp på toppen, velge den kanalen du skal gjøre oppgaven tilgjengelig gjennom. Jeg velger generelt, og så trykker jeg på oppgaver. En annen måte du kan gjøre det på, det er at du går bort til venstre, klikker på oppgaver, og velger så knappen opprett som du hadde nederst på siden i det forrige bildet. Jeg trykker på opprett. Og jeg skal nå opprette en oppgave, og da velger jeg oppgave. Så må jeg velge hvilket team som jeg skal legge den oppgaven til hvis jeg ikke allerede er inne i et team. Og nå velger jeg norsk 101. Og så velger jeg neste. Her er vi på siden der vi skal fylle ut informasjon om denne oppgaven til eleven. Det aller første jeg må gjøre, det er at jeg må fylle ut en titel som er det som blir synlig for eleven. Da har jeg skrevet inn en titel, og jeg har skrevet inn selve oppgaven. Dette editorfeltet det utvider seg etter hvert som du trenger mer størrelse. Så skal jeg vise at du kan også legge til ressurser. Det er ikke alltid du må skrive inn selve oppgaven. Du kan legge ved den med en link eller fil. La oss titte på hva som skjer når vi går inn her og trykker på legg til ressurser. Her får jeg flere muligheter. Jeg kan gå til min personlige OneDrive, og så kan jeg hente en fil og laste inn som oppgave. Vit da at dette blir en kopi av filen, og vi mister koblingen mot din personlige OneDrive. Jeg kan også gå inn på en klassenotatblokk og hente en side fra en eksisterende klassenotatblokk. Vit da at dette blir send ut-funksjonen, og at jeg sender ut denne siden til det personlige arbeidsområdet til eleven i klassenotatblokka. Et annet alternativ er kobling. Her kan jeg gå inn, og så kan jeg legge inn en link, og jeg kan skrive inn en beskrivelse. Og så trykker jeg på knappen «Legg ved» nede til høyre. Da har jeg lagt til en link som vil bli synlig når jeg deler ut oppgaven. La oss titte på hvilke flere muligheter vi har. Vi kan også gå og hente en side fra et annet team. Så hvis jeg går inn på team, så alle team som jeg er lærer i, for eksempel ressursteam for lærere, kan jeg gå ut, så kan jeg hente en side som jeg legger ved denne oppgaven. Jeg kan også gå ned og trykke på last opp fra denne enheten. Da laster jeg opp en fil for eksempel fra harddisken, som jeg legger ved som vedlegg til oppgaven. Og sist men ikke minst, så skal jeg velge i dette tilfellet å trykke på ny fil. Da trykker jeg på denne knappen, og da kan jeg velge med å legge ved et tomt Word-dokument, eller en PowerPoint-presentasjon, eller Excel-ark, eller en side i en klassenotatblokk. I dette eksempelet velger jeg å trykke på et Word-dokument. Da har jeg skrevet inn et obligatorisk filnavn, og så trykker jeg på «Legg ved». Nå er det viktig å vite at jeg kan gå bort til høyre her og trykke på disse tre prikkene. Og trykker jeg på den, så kan jeg velge at elevene ikke kan redigere. Da kan de jo bare lese innholdet, som for eksempel en oppgavetekst. Hvis jeg velger «Elever redigerer sin egen kopi», så vil det si at elevene får en kopi av Word-dokumentet, for eksempel at vi har skrevet inn oppgaver, og så kan de videreutvikle dette Word-dokumentet som de leverer som selve oppgaven. For ordens skyld så kan eleven også laste opp sine egne filer i denne innleveringen. Da går vi videre nedover på siden og sitter på hva mer vi har å velge mellom. Vi kan velge å gi poeng. Personlig er jeg ikke noe veldig tilhenger av karakterer, så jeg skal ikke ha med det i denne oppgaven. Men her kan du velge for eksempel 100 poeng, eller du kan velge 6 poeng, som du manuelt må sette inn etterpå. Se for øvrig en annen film jeg har laget om rubrikker, der jeg tenker at det er mer aktuelt eventuelt enn i en selve, en vanlig oppgave. Om jeg bruker poeng sammen med rubrikker, så kan dette automatisk regnes ut. La oss gå litt nedover på siden og se hvilke andre muligheter vi har her. Tilordne, det betyr hvilket team skal ha det. Og nå har jeg opprettet oppgaven innenfor mitt team Norsk 101.
Hvis jeg for eksempel lærer på norsk 102 og norsk 103, og de skal ha den samme oppgaven, så kan jeg klikke her, og så kan jeg velge andre team som skal ha den akkurat den samme oppgaven. Dette forutsetter at jeg har samme innleveringsdato. For hvis vi ser nedover her, så ser vi at vi kan velge dato for innlevering. Hvis jeg vil ha forskjellige innleveringsdatoer for forskjellige klasser, så kan jeg må gjøre dette flere ganger, men i en annen video skal jeg vise hvordan du kan importere en allerede opprettet oppgave. Men la oss titte videre. Her det en knapp som velger hvilke elever som skal få oppgaven, og her det alle elever som står som default. Men hvis jeg vil gi det til en gruppe elever, så kan jeg trykke inn her, og så kan jeg klikke på de elevene som eventuelt skal motta denne oppgaven. I mitt eksempel så velger jeg alle elever, slik at alle elever i klassen får den samme oppgaven. Her klikker jeg hvis jeg skal velge en annen dato, og her går jeg inn hvis jeg velger et annet klokkeslett for levering. Kanskje jeg ikke vil at elevene skal sitte oppe til midnatt med å gjøre oppgavene, så da kanskje jeg setter fristen for å levere til klokken 20. Da jeg klar for å publisere oppgaven, og som du ser helt nederst på siden her, så vil denne oppgaven bli publisert i kanalen generelt. Hvis du ønsker å forandre på dette, ja, da går du på rediger, og så kan du velge en annen kanal. Jeg gjør ikke dette i dette tilfellet. Å sende ut en oppgave i Teams, det heter for tilordne. Og hvis vi går øverst på skjermen, så ser vi at du har en knapp som heter tilordne. Du kan også lagre oppgaven, da blir den lagret som en kladd, og den blir også egentlig fortløpende lagret også. Av og til har jeg opplevd at jeg ikke får til å trykke på denne tilordne knappen, da kan det være lurt å trykke på last inn fane på nytt igjen, for at den kommer og blir klikkbar. Da trykker jeg på tilordne. Jeg ser opp at jeg får en melding om at det har blitt sendt ut en oppgave i teamet 101 norsk og i kanalen generelt. Hvis jeg nå går og klikker til kanalen generelt, så vil jeg nå se at oppgaven ligger tilgjengelig. Da skal vi se hvordan det ser ut som elev. Jeg nå inne som en elev, og hvis du ser så ligger nå oppgaven inne på aktivitetsstrømmen. Så eleven kan trykke der for å komme inn til oppgaven. Den kan uansett også gå inn på aktiviteter og se at man har tildelt en ny oppgave. Og man kan gå inn på fanearket på toppen som heter oppgaver. Der får eleven oversikt over oppgavene som tildelt til seg. Nå klikker vi på selve oppgaven, og så kommer vi inn i oppgaven. Her ser du at eleven kan klikke på linkene som ligger tilgjengelig. Den kan også gå inn og klikke på denne delte Word-oppgaven som jeg har lagt ved, som jeg har kalt elevsvar. Eleven har da fått et kopi. Jeg har laget bare et blankt ark, men her kunne det vært en ferdig oppgavetekst. Eleven kan nå skrive inn sin besvarelse, og når den ferdig, så trykker man på lukk. Man kan også gå og trykke på og legge til egne filer hvis man ønsker det, eller hente fra OneDrive, eller hente fra Team, eller laste opp filer fra harddisken. Så trykker man på fullfør. Og nå ser du at det ligger to filer som der. Og da skal eleven levere besvarelsen. Da går den opp i høyre hjørne og trykker på lever inn. Eleven kan eventuelt angre innleveringen, gjøre redigeringer og levere på nytt igjen. Man får et timestamp som viser når oppgaven levert, som synlig både for eleven og for læreren. Da jeg tilbake som lærer igjen, og nå skal vi se hvordan det ser ut fra lærerens ståsted. Jeg går opp på toppen på fanearket oppgaver. Jeg får da en oversikt over oppgavene jeg har. Jeg trykker meg så inn. Jeg ser her borte at en av fire elever har levert oppgaven. Jeg klikker meg inn i oppgaven. For å se på den enkelte elevs oppgave, så trykker jeg her på innlevert.
Jeg får da opp oppgaveinnleveringen. Og den får jeg i en Word-editor som fungerer som vanlig, så hvis jeg merker en del av teksten, så får jeg automatisk opp en meny som jeg for eksempel kan legge inn ny kommentar, merknader til dette her. Jeg vil også vise her borte til høyre at i dette tilfellet så har jo eleven levert inn to oppgaver, så hvis jeg vil trykke på den neste, så trykker jeg bare på denne, og så åpnes den neste oppgaven som jeg da kan, jeg kan bruke tegneverktøy for å tegne inn og forklare, utheve og så videre. Så til slutt så kan jeg skrive inn en kommentar til eleven her i tekstlig. Og når jeg ferdig med det, så trykker jeg på knappen returner, og oppgaven går tilbake med min kommentar til eleven. Om du ønsker å levere kommentaren tilbake samtidig til alle elevene, så trykker du ikke på returner ennå. Du kan nemlig gå videre til neste elev. Det gjør du enten ved å trykke på denne pil nedover, og så velger du neste elev. Eller så kan du gå og trykke på pil til høyre, og da blar du deg gjennom elevene dine og de forskjellige oppgavene som de har levert inn. Og når du har skrevet kommentarer på alle elever, så trykker jeg på lukk, og da kommer jeg tilbake til oversikten over innleveringene, og nå kan jeg gå og hake av de forskjellige innleveringene, og så trykker jeg på de jeg ønsker å returnere, og da trykker jeg på returner her oppe på toppen, og tilbakemeldingen sendes ut til en eller flere elever. Hvis du driver med prosessvurdering, så kan du også ha en prosess gående her, der nå eleven har levert inn på nytt igjen, og jeg går igjen inn under innleveringer, og jeg vil få opp da de neste innleveringene som studenten eleven har valgt å gjøre. Hvis jeg trykker på knappen vis logg oppe til høyre, så får jeg en oversikt over hele prosessen der vi har jobbet sammen. Det siste jeg skal vise deg i denne filmen er hvordan du får oversikt over karakterene og innleveringene til elevene. Da går du oppe på toppen her, på der det står karakterer. Da kommer du inn og får en oversikt over elevene dine. Jeg har jo ikke så mange her, og her ser du innleveringene. Trykker du på de tre prikkene, så kan du åpne elevarbeidene, og du kan også returnere de med kommentarer. På dette bildet så ser du litt flere oppgaver som er levert av flere studenter for å gi deg et bilde av hvordan dette kan se ut. Jeg håper denne videoen har gitt deg en oversikt over hvordan du kan bruke oppgaveverktøyet i Teams. Lykke til!